믿으래요. Du må vente oss ved den trappa utenfor, rett etter skolen. Men hva er det vi skal gjøre der? Det får du vite etterpå. Ok. Der var du. Ja. Ok, nå skal du bli med oss ned, så fører vi deg til det rommet, og der inne skal du se etter en svart boks, og inni der er tyggisen. Jeg vet ikke hva det er. Jo, det gjør det. Men er det farlig, eller? Nei. Da må du stå der. Ja,